De er enige om at husdyr skal få godt stell. Og de er enige om at rev og mink har en rett til å ha det bra. Men der stanser semja. For bør vi mennesker drive husdyrhold når vi ikke produserer mat av de dyra? Og bør vi mennesker sette rev og mink i bur? Vel møtt til debatten om pelsdyrnæringa i Norge. Og aller først så skal vi snakke med deg, Frank Nedvik. TV-seere ble kjent med deg på tirsdag. Da kunne vi se på TV at du lata som du skulle starte pelsdyrgård, men det du egentlig drev med var å lure noen bønder og filme dem uten at de visste det. Pelsdyrbønder var det. Hva slags rett har du til å gjøre dette mot bønder som driver en lovlig verksemd? Nei, jeg har følt meg moralsk forpliktet til å reagere mot en næring som jeg mener driver med grov dyremishandling, uavhengig om det følges de driver etter regelverk eller ikke. Jeg har valgt en metode som er lovlig, og som jeg står inne for etisk, og som jeg absolutt synes er nødvendig i debatten som den står i dag. Og den metoden var altså blant annet dette skjulte kameraet. Du hadde et kamera i en knapp i genseren din. Vi skal se litt hvordan det ga deg bildet til denne filmen. Ja, dette er altså bildet fra en farm du er innom for å lære deg pelsdyrhold, tror bonden. Hvorfor kunne ikke du bare fortelle han at du ønsker å filme? Nei, som jeg sier, i debatten som den står i dag, så føler jeg det som var nødvendig er å få et helt representativt og reelt bilde av hvordan næringen er. Og da nytter det ikke å gå inn med å filme åpent. Vet du det, at det ikke ville fungere? Det har jeg i hvert fall fått bekreftet etter å ha vært i næringen. For der får man jo høre kommentarer som «Dette ville jeg selvfølgelig ikke gjort hvis Mattilsynet var her». Og det viser jo at næringen har en virkelighet som de viser utad, og en helt annen virkelighet som eksisterer innad. Det er mange bønder som føler seg lurt, naturlig nok. Du har lurt deg. Hva slags samvittighet har du for disse bøndene? Jeg kan ikke si at jeg har dårlig samvittighet, for jeg mener at dette var riktig og nødvendig å gjøre, men selvfølgelig så har jeg veldig blandet følelser knyttet til det jeg har gjort, og vonde, vanskelige følelser. For jeg har løyet for disse personene, jeg har filmet dem i skjul, men samtidig så prøver jeg å minne meg på at den virkelig svake parten i dette totalbildet, det er dyrene, og det er de jeg kjemper for. Det er reknet frem at du gjorde dette i en toårsperiode, men filmingen tilsvarer omtrent 6 dager med filming. Det er ganske mye filming, men selv om du var der mer enn du filmet, så du ingenting som var bra som du kunne vist frem? Så selvfølgelig er det er jo ingenting som er svart-hvitt. Men jeg ble jo sjokkert over at det var så mye det jeg vil kalle dårlige holdninger i forhold til dyrevelferd. Men selvfølgelig, jeg møtte jo bønder som reagerte sterkt på for eksempel blårevavlen, dyrene produseres frem til å bli så grotesk stor at de får deformerte bein. Og jeg møtte pelsdyroppdrettere som sa at de syntes dette var etisk uforsvarlig, men allikevel så er det i et system som tvinger dem til å produsere disse revene hvis de skal kunne leve av det. Senere i sendingen så kommer et ektepar som driver pelsdyrgård, og som du møtte og som du har lurt. Hva vil du si til deg? Nei, jeg vil si til de at
jeg har full forståelse for at de er opprørt og forbannet til og med. Jeg har løyet for dem, og jeg har misbrukt deres tillit. Men jeg mener at det har vært nødvendig, og jeg har ikke ønsket å få noe personfokus på dem. Mitt fokus har vært å få fokus på næringen. Tusen takk skal du ha. Vi skal nå sette i gang en større debatt om pelsdyrnæringen i Norge. Og inn i studio kommer representanter fra et ganske bredt spekter, og folk som er for og imot pelsdyrnæringen. Landbruksministeren er med oss også. Regjeringen har jo i utgangspunktet ikke et sånt klart standpunkt på hva en mener om pelsdyrnæringen. Og om ikke så mange dager så får du et utvalg, en rapport fra et utvalg levert på pulten din, der det vil komme noen svar på hva som er lurt å gjøre videre. Betyr det at sånn som denne saken står nå, så er den i spill, altså her kan alt skje fremover? Ja, nå får vi jo denne utvalgsrapporten som vi selvfølgelig vil gjennomgå. Og jeg må si det at den dokumentaren som ble vist var helt forferdelig. Det vi var vitne til var jo dyremishandling. Det var brudd på dyrevelferdsloven, som er helt uakseptabelt. Og i tillegg til det så synes jeg nesten det mest alvorlige var de holdningene som kom til uttrykk, der en behandlet dyra nesten som ting, og ikke som det levende vesenet det var. Nå vet ikke vi om dette er representativt, for dette er et materiale som er tatt opp 150 timer, som er klippet ned til under en time. Men det er i hvert fall all grunn til å si at det som kom fram er helt uakseptabelt. Betyr det at av mange ting som en statsråd må legge til grunn når en skal vurdere, så er for eksempel denne filmen en del av det du vil ta med deg inn i vurderingen? Ja, nå ønsker jo Mattilsynet tilgang til mer av det materialet som er tatt opp for å se om dette er representativt for det arbeid som ble gjort. Men det er helt klart at en blir berørt av å se en sånn film og det som kommer fram her. Men nå er jeg opptatt av at utvalget som jobber og som skal legge frem rapporten på mandag skal få lov til å presentere det arbeid som de er. Da får vi en faktabasert diskusjon. De har jobbet i over et år. De har sett på pelsdyrnæringen i Norge. De har sett på pelsdyrnæringen internasjonalt. Og jeg regner med at vi får mye nyttig informasjon der, som gjør at vi kan danne oss en oppfatning av hva vi ønsker å gjøre videre. Så får vi her i kveld prøve også å gi utvalg noen innspill, hvis de har tid til å skrive noe mer i rapporten sin. Men Brennpunkt-dokumentaren viste altså rev og mink som ikke har det bra. Det var mange pelsdyrbønder som ikke kjente seg igjen i de bildene de fikk se. En av dem har vi reist for å møte. Hun er en tidligere dyrevernsaktivist som flyttet fra Grünerløkka i Oslo til Toten for å drive minkfarm. Hallo, Sunshine. Hei, hei. Ja, kom da. Kom da. Ja, så fin jente. Så fin jente. Hei, jeg heter Ingvild. Jeg er pelsdyrbonde. Jeg har 600 avlstisper. Tidligere så var jeg motstander av alt dyrehold i bur. Gradvis fikk jeg mer kunnskap om spesielt pelsdyrnæringen, som jeg var veldig opptatt av. Men det var positiv kunnskap, og jeg fikk møte positive mennesker. Etter mange år så valgte jeg å starte opp selv. Mine visjoner var da å drive oppdrett på dyr som hadde det bra, og det er faktisk mulig. Vi har den beste dyrevelferden, kanskje i hele verden. Og jeg kan ikke gå gjennom kvelden og tenke at jeg driver med dyreplagere, det gjør jeg ikke. Jeg har en 90-90-bur, to rom og kjøkken kaller jeg det. Det er 90 der, 90 der, og så har de store redekasser, hvor de lager seg fine reir. Så de går ikke på nettingen. De føder ikke på nettingen. Det jeg driver med er ikke dyreplageri. De som tror det, de som mener det og påstår det, er hjertelig velkommen. Ta dere en tur og overbevise meg om at det jeg driver med er dyreplageri. Da skal dere ha en god grunn. Det er ikke godt nok med at det er ville dyr i nettingbur. Det er ikke godt nok. Det er ikke ville dyr, og de har to rom og kjøkken i dette nettingburet sitt. Så hjertelig velkommen.
Siri Martinsen, du er leder i dyrevernsorganisasjonen NOAH. Hvordan ville du ha argumentert overfor Ingvild, som gir minkene sine to rom og kjøkken og et fint liv? Vi ser jo hva de to rom og kjøkken går ut på. Det er et lite nettingbur, og jeg vil nok ikke klare å overbevise henne, men jeg kan si hvorfor nærmere 70% av den norske befolkning nå ønsker et forbud mot dette, og hvorfor det er forbud i mange andre land. Det handler om å forstå hva dyrenes reelle behov er. Man ville aldri satt en hund eller katt inne i et sånt bur og stå der og si at se her, disse har det bra. Aldri tur, aldri frihet, men det er greit. Det ville vi ikke, fordi vi kjenner de dyrenes behov. Når vi også kjenner minken og revens behov, så vet vi at de har minst like stort behov for bevegelse. Minken skal egentlig bo ved et vann, altså skal egentlig svømme, det får de ikke tilgang til. Rever skal grave, kan ha hi som går over flere hundre kvadratmeter, og dette er altså behov som de har totalt frarøvet i det trange buret som man da må innbilde seg at det er ok for å drive med dette. Og her står du og argumenterer, og det er et lovlig virkemiddel i vårt demokrati, men vi har altså i løpet av dagen dag erfart at, eller sett og hørt at denne debatten er intens, og noen argumenterer med at det aktivistene er for intense nå. Hva vil du si om den formen denne debatten har? NOAH har jo veldig lang erfaring med dyrerettighetsdebatt og også mobilisere engasjement. Vi mobiliserer hvert år et stort fakkeltog som er Europas største markering for dyr. 7000 mennesker i et fredelig tog. Altså dette, det er dette som er folkeengasjementet. Ja, men hva vil du si om de aktivistene som tar seg inn på gårder, trua på Facebook, trua på deltakere som har lyst til å delta i en debatt. Jeg vil ikke kalle folk som truer for aktivister, for trusler hører ikke hjemme i noen debatt. Det å være aktivist, hva er det for noe? Det er å være engasjert, det er å bry seg, det er å ta hensyn til dyr. Det er ingen link mellom det å være aktivist og være noen som er ufin i en debatt. Snarere tvert imot, altså, vi vet jo at ufin i debatt, det kan alle være, og det hører ikke noe sted hjemme, og noe er veldig, veldig klare på det. Men det betyr ikke at man ikke skal være engasjert. Altså det å ha en intens debatt om sak, om fag, og legge vekt på de faglige argumentene som Veterinærforeningen, som også ønsker burdriften bort. Altså det er viktig, og det må vi for dyrenes skyld og for vår egen anstendighets skyld tillate. Men trusler har ingenting i dette å gjøre. Men Anne Holt, du står på denne siden av bordet. Du er en engasjert pelsdyrmotstander. Men la oss ta tak i denne måten denne debatten blir ført på. Vi skulle altså hatt en deltaker her som ikke ville komme, for som sier at hun ble drapstrua, og dermed ville hun ikke stille opp. Vi ser demonstrasjoner er en ting, men ganske heftig aktivisme av og til fra dyrvennerne. Hvordan tenker du at det tjener saken der da? Nei, altså drapstrusler, der er vel alle rundt bordet helt enige at det hører ingen steds hjemme, og det er vel heller ingen som vet hvem dette var, sånn at det kan jo ikke tilskrives noen form for aktivisme. Når det gjelder aktivisme, så har vi opp gjennom historien svært mye å takke aktivister for. Blant annet hadde ikke dette panelet bestått av så mange kvinner, hvis ikke det hadde vært for aktivister over nesten 100 år. Men det er en tid for alt, og jeg tror nok at av og til så kan man i en prosess mot et mål som stadig flere blir enige om å nå, så kan det gode bli det bestes fiende. Jeg tror for eksempel at det er ganske feilslått å fokusere så mye nå i 2014 på disse skadene som oppstår ved burhold av mink og rev. Jeg tror at vi har kommet dit hen at vi kan, som det ble kommentert her, det er jo altså nå 70% av befolkningen som ikke liker dette. Men det de ikke liker er ikke nødvendigvis, altså alle misliker å se dyr lide, det misliker vi alle. Men dyr lider, altså sauer på beite kan også lide. De kan brekke bein, eller de kan bli tatt av rovdyr, eller et eller annet sånt. Det hører på en måte med til det å være dyr. Men det jeg er overbevist om at er den siste holdningen som skal endre dette med pelsdyrhold, det er at vi alle blir klar over at det er umoralsk, som det også sies her, det er umoralsk å ta et dyr som har vært domestisert på verdensbasis, har det bare vært domestisert i 150 år. Det er jo en altså domestisert betyr ja, altså, å prøve å gjøre deg tamme og bruke som husholdsdyr. Ja. Altså i motsetning til katter, hester, kyr, geiter, som har vært i kontakt med mennesker i tusenvis av år bakover, så er dette et helt nytt domestisert dyr. Og da vil jeg bare si, dette er et moralsk spørsmål. Det er et moralsk spørsmål. Er det lov å sette
sette dyr inn i et habitat der de overhodet ikke får være hjemme. Og da blir det et spørsmål om dyreverd, og ikke om menneskeverd. Og der kunne kanskje aktivistene dratt seg litt inn mot midten og fått enda flere med. Bare kjapt på den siden, Martinsen. Hvorfor viser dyrevennerne hele tiden fram bilder av sår, for eksempel? Nei, men jeg synes det er et betimelig spørsmål på en måte, fordi NOAH har hele tiden holdt seg nettopp i kjernen av debatten. Dette er dyr i trange bur hvor de ikke får utløp for sine behov. Og vi mobiliserer jo folkemengdene på nettopp det. Når denne andre debatten, som er litt unik for Norge, har kommet i tillegg, så tror jeg det er fordi at vi har sett en politisk trenering. I andre land hvor vi har hatt denne faglige debatten, har pelsdyroppdrett faktisk blitt forbudt. Men i Norge så treneres det og treneres. Og da økes behovet for å styrke motmengdene? Ja, altså man føler antageligvis litt at man er nødt til å vise enda verre ting. Nå kan jeg ikke snakke for de som viser frem dette, men jeg synes det er jo også en del av virkeligheten. Og det er også litt viktig å få frem. Det er jo ikke noe de som filmer skaper. Det er noe de finner. Det er en del av virkeligheten. Vi skal komme i gang med å diskutere dette med nettopp drive pelsdyrhall, men Guri Vormdal, du står midt i denne stormen på vegne av pelsdyrhallslaget. Hvordan er det å være i denne debatten? Ja, og nå er det jo i ferd med å bli en debatt også, for nå får vi si noe rundt det. Og jeg har lyst til å si at jeg synes det er viktig å vektlegge at dyrevelferden skal bedres. Det er bra at vi har folk som er opptatt av dyrevelferd. Og det er fint at ting utvikler seg og endres på basis av ny kunnskap, forskning og så videre. Det er veldig bra. Men så skal vi også være klar over at vi får jo nettopp denne polariseringen i dette spørsmålet, nettopp fordi at det som blir vist fram ikke er slik vi opplever vår virkelighet, altså ute på gårdene. Vi kjenner oss ikke igjen i den fremstillingen som gjøres av det dyreholdet vi har. Og det er klart det oppleves feil. Og vi ser jo også at de menneskene som kommer til oss for å se på dyreholdet, sånn som oppe hos Ingvild eller andre av våre bønder, og det er mange av dem som har gårdene sine åpne nettopp fordi de ønsker å vise det fram, de kommer jo ut fra de gårdene med en opplevelse av, oi, var det slik det var? Ja, men det var jeg ikke klar om, men dette er jo noe annet enn det jeg har blitt presentert. Og jeg mener jo at hvis vi skal ha en skikkelig og god debatt om disse tingene, så er det jo den der svartmalingen og den der for eller imot. Vi har rett til å liksom ta i så hardt mot hverandre at enhver normal diskusjon forvitter jo, den blir jo helt borte, fordi det er ingen som får lov til å komme fram med en sannhet, og det er umulig å justere disse bildene. Og jeg synes jo egentlig også at en del av de kvasseste aktivistene, for å si det sånn da, som presenterer bilder av dyr og skremmer opp folk som faktisk er oppriktig bekymret og glad i dyr og er opptatt av dyrs velferd, blir forledet til å tro at ting er annerledes enn det er. Det er jo ikke en opplysning, det er jo et bedrag. Og det kan jo ikke være sånn i et kunnskapsbasert samfunn som vårt, at vi skal ta disse beslutningene bare på grunnlag av følelser og forestillinger, og ikke på grunnlag av det som er en virkelighet. Og nå synes jeg vi skal komme i gang og diskutere det som er kveldens hovedtema. Det er nemlig om vi skal drive pelsdyrnæring her i landet. Og Sveinung Rotevatn, stortingsrepresentant for Venstre, du har vært klokkeklar denne veka. Tida er inne, nå skal det avvikles. Hvorfor det? Fordi dette handler ikke, mener jeg, om at den har et for svagt regelverk. Det handler ikke om at den har for dårlige holdninger hos enkeltbønder. Det handler om at ville dyr ikke hører hjemme i små bur. Og vi skal lytte til fagkunnskap. Vi skal lytte til veterinærforeninger. Vi skal lytte til veterinærinstituttet, som begge sier at det å drive kommersiell pelsdyrdrift og ha god dyrevelferd ikke lar seg kombinere. Og jeg tenker at i sånne debatter så er det ofte lurt å stille seg et kontrollspørsmål. Og det er, ville vi ha startet med det her i dag? Dersom noen fikk en god idé. Se, her er noen ville dyr som lever ut i naturen. Det er rovdyr. Det er et enormt behov for areal, for å streife, for å jakte. Hva om vi tar de dyrene og putter dem inn i små bur? La dem leve livet sine der. Og så gasser vi dem og flår dem og selger skinner til Kina. Ville vi ha tillatt det? Selvfølgelig ville vi aldri gjort det. På samme måte som hvis noen i dag får så at vi skal begynne med gaupeoppdrett, så ville vi ikke gjort det heller. Og jeg tror at vi på et eller annet tidspunkt, vi stiller oss selv spørsmålet. Hva er det som er den grunnleggende forskjellen på det å drive med pelsdyroppdrett og det å drive med annet husdyrhold?
Jo, det er klart at når vi har kyr, når vi har sau, når vi har høns som har vært domestisert i tusenvis av år, som er flokkdyr, som er planteetere, som er vant til å ha med mennesker, så er det noe helt annet, og det har et formål, matproduksjon. Det å produsere kjempedyre minkkåpe og selge det til nyrike kinesere og russere, det er ikke et veldig aktverdig formål, spør du meg. Dette er en ren eksportnæring. Det er ganske få som driver med det. Og jeg mener at etikken i dette her tilsier klart at nå bør vi ha en styrt avvikling, der vi som samfunn sier at vi skal ikke behandle dyr på denne måten. Ja, jeg hører at du synes at det er unødvendig. Jeg, la meg si det sånn, hadde rødvinen kommet i dag, så hadde det også vært forbudt, for å si det slik. Og så er det jo sånn at jeg synes at dette er et unødvendig produkt. Det kan vi mene om veldig mye av det vi gjør i samfunnet vårt. Men jeg har bare lyst til å si en ting til. Fordi at det man nå gjør, det er å igjen fortelle at dette dyreholdet, at det er ville dyr i bur. De er, ja, det er riktig, de er domestisert over 100 generasjoner. Det er helt riktig, 100 år. 100 år, ja. En ny generasjon hvert år. Hvis vi hadde tatt vår egen, art og gått 100 år tilbake i tid, så hadde vi vært ved keiser Augustus tid. Sånn at, altså, dette er jo feil. Dette er ikke ville dyr i bur. Man kan ikke si at det er ville dyr i bur. De minner ikke om ville dyr i bur, og det er ikke ville dyr i bur. Jo, det kan du si. Og grunnen til at du kan si det er følgende. Da Venstre var i regjering sist, i 2002, var landbruksministeren, så... Lars Bonheim. Da så vi de alvorlige forholdene som var. Dette er jo ikke nytt. Det skjer jo hvert år at de får se seg bildene og sier at det er enkelt tilfelle, men alt skal bli så mye bedre. Da ga vi næringen 10 år, slik at de får avla frem tamme dyr, får sjansen til å rydde opp i forholdene. I 2012 så kjørte Universitetet for miljø- og biovitenskap tamhetstester på dyr, og de fant at det store flertallet, både av mink og av rev, er ikke tamme. Og da har jeg lyst til å bare spørre Ole Fjetland. Du er assisterende tilsynsdirektør i Mattilsynet. Hva vet det om hvor mye tammere rev og mink har blitt etter at de fikk den marsjordren fra Sponheim? Vet fagmyndighetene noe om dette? Det som vi gjør er at vi fører tilsyn ut i virksomheten og fører tilsyn med om en driver avl etter på dette med atferd, sånn at den får mindre redde dyr og dyr som er mer tillitsfulle. Sånn, ja, så den tar ut de skadene. Ja, tar ut de som er mest ville, for å si det sånn, og så avla frem de mer tamme. Ja. Og det å gjøre en sånn vurdering på om de generelt er blitt endret atferd i løpet av de 10 årene, da må du gjøre en sånn større undersøkelse, en forskningsoppgave der en har et nullpunkt og undersøker hvordan det er gått etter 10 år. Det vi gjør er som sagt bare tilsyn og følge opp det hvis den ikke har fokus på de rette tingene. Så er jo den subjektive tilbakemeldingen fra våre inspektører er at i løpet av de siste årene så har det jo blitt tammere dyr, at den har ser mindre stereotyp atferd, altså sånn at de springer rundt i ring og sånt. Men det er som sagt ikke noen forskning, det man gjør en bredere undersøkelse for. Det er ikke mer fått som oppdraget av departementet. Ja, det er et par ting som er greit å ta fatt i, fordi... Vårt mest domestiserte dyr, hunden, er jo tam. Men vi ville aldri funnet på å ha hunder i disse burene heller. Det kan bare være greit å ha det klart. Det har jo blitt gjort forskning hvor man da avler på rever, slik at de blir omtrent som hunder. EUs vitenskapskomité beskrev jo det som et problem, fordi da får man andre problemer for dyrene, fordi de ikke får tilfredsstilt de behovene hundelignende dyr har. Så man kommer ikke bort ifra det at å ha et dyr som mink og rev inne i denne ene kvadratmeteren med netting, det klarer man ikke å gjøre på en måte som man samtidig skal kunne stå for etisk. Og så vil jeg gjerne si til Guri at det er jo ikke tegnefilmer som er laget av hverken Piraya-film eller dyrevernorganisasjoner tidligere. Dette er jo realitet. Man kan jo heller ikke bortforklare realitetene. Altså, det virket nesten som du synes det var fantasi, men det er det jo ikke. Det er en del av bildet, men det er en konsekvens av nettopp de trange burforholdene som gjør at dyrene skadevarer andre, når det er da økt frustrasjon. Man kan avle på mer passive dyr. Det betyr ikke at de passive dyrene som ikke biter hverandre har det noe særlig bedre. Hvis jeg har skapt... Jeg har bare lyst til å oppklare en ting, for hvis det er sånn at Siri Martinsen og kanskje andre også da sitter igjen med en opplevelse av at jeg ikke reagerer og forholder meg til det jeg har sett, så er jo ikke det riktig. Det er fryktelig å se at dyr
åpenbart ikke har det bra. Det jeg bare forsøker å si noe om at for oss som har kunnskap om hvordan det ser ut på norske pelsdyrgårder, så det ikke slik disse dyrene ser ut. Det under en prosent som blir syk og skadd, og det jo, altså, nå det jo viktig å få fram her også at vi diskuterer pelsdyr absolutt, men Siri Martinsen jo imot alt husdyrhold. Da kan jeg kanskje få svare på det? Ja, men jeg har ikke snakket ferdig enda. Så her det jo sånn at vi har jo kanskje to skoler her også. Da. Hvem det som villig til å ha et husdyrhold, og hvem det som ikke aksepterer at vi har et husdyrhold? Ja, så kan man mene hva man vil om min Du mot alt husdyrhold? Ja, altså, Noah bryr seg om alle dyr. Det betyr ikke at vi ikke skal ta hensyn til det skjæringspunktet som finnes i dyrevelferdsloven, som faktisk veier opp dyrenes lidelse med nytteverdien. Og når nærmere 70% av den norske befolkningen mener at nytteverdien til pelsdyrnæringen såpass lav, ja, da veier lidelsene faktisk høyere. Her ser man hvordan denne ensidige fokuseringen, eller denne veldig tydelige fokuseringen på skadene på dyrene, har skadet saken. Fordi at da kan Vormdal og andre si, ja, men dette ikke representativt. Vi må tilbake til det som er utgangspunktet for dem som kan noe om dette, blant andre Veterinærforeningen og Veterinærinstituttet. Det at 90 ganger 90 centimeter bur, altså en knapp kubikk med bur, det ikke to rom og kjøkken, for dette dyr som har revir som på opp til flere kvadratkilometer alene. Og uansett om du definerer dem som ville, i den forstand at de biter deg hvis du tar i dem, så vil det jo, det et dyr som har hoggtenner, som spiser kjøtt, og som veldig avhengig av å være i nærheten av vann. Om du har en tam isbjørn, så ikke den isbjørnen et tamt dyr. Det et vilt dyr, og mink og rev ville dyr, og du kan aldri noen gang lage gode dyrevelferdsforhold i et 90x90 cm bur. Veterinærforeningen til stede, men jeg har, før vi går til deg, så har jeg bare lyst til å høre med deg, Ane Spydvold, for du pelsdyrbonde. Hva det som overbeviser deg om at du skal putte rev og mink, du driver med mink, i bur, og når det ikke annet enn luksusprodukt som kommer i enden av det? Nei, jeg jo født og oppvokst på en minkfarm, og jeg har jo ikke noe betenkeligheter med å drive med det. Hadde jeg ment at det var dyreplageri, så hadde jeg jo ikke holdt på. Jeg jo ikke helt påstand om at det ville dyr i bur. Ja, den har vi jo hørt, så jeg begynner å bli trøtt på det. Men for min egen del så reagerer jo jeg også, blir vemmelig i kroppen når du ser sånne bilder og film. Det jo ikke bra i hele tatt det, og holdningen jo heller ikke bra. Men utifra sånn som jeg kjenner næringen og folka der, så ikke det representativt for næringen. Og vi som jeg kjenner holdt på å si, og meg selv, vi gjør jo de tilsynene vi skal være da, og i perioder så må vi følge med mer. Vi får besøk fra måtilsynet, selv om man holdt på å si mister pusten litt når du ser parkerer en bil, så vet du at om blir det 4 timer som jeg ikke har gjort noe annet enn å følge med rundt og svare på spørsmål og alt mulig. Og dem jeg kan si fra dem som hos meg i hvert fall, dem gjør en ordentlig grundig jobb. Det nummer inntil at de tar ut hvert dyr og snur og vender på det. Ja. Og, så du får det til? Ja. Og dyret har det bra? Det går bra. De finner jo innimellom noe gærent hos meg også, men det har gått tålig bra. Så. Toril Moseng, president i Veterinærforeningen, det har et krystallklart standpunkt når det gjelder pelsdyrhold i Norge. Hva hovedargumentet for at det mener at å drive godt dyrevelferd med dyrebur går ikke? Jeg har bare lyst til å si innledningsvis at det kanskje hjelper debatten litt å snakke om aktive rovdyr i stedet for bare å snakke om ville og hvor ville eller ikke de er, for dette aktive rovdyr vi snakker om.
Den norske veterinærforening har en helt klar mening at det å holde aktive rovdyr i små bur, det gir ikke en akseptabel dyrevelferd. Og det som skjer at disse dyrene får ikke tilfredsstille sine naturlige behov, og det fører igjen til en del av de tingene som vi snakker om her, dårlig helse, tvangsadferd, skader og så videre. Men hovedbudskapet, det rett og slett at vi kan ikke se at det kan være en akseptabel dyrevelferd med å holde aktive rovdyr i bur. Hva skulle en gjort da hvis en skulle ha tilfredsstilt dyrevelferdskravene? Da må vi se på hva slags behov disse har. Og kan jeg ta et eksempel, hva slags retningslinje for eksempel dyrehager har hvis man skal ha rovdyr i dyrehager med streifing og områder. Så det viktig at vi ser på hva slags art vi har og hva slags behov de har. Og da det igjen viktig å støtte seg til fagmiljøene, altså veterinærene som har god fagkompetanse på dyrevelferd, og også selvfølgelig Veterinærinstituttet og forskere. Listeg. Ja, for min del så det viktig å gripe fatt i det med holdninger som kom fram i denne filmen her, og derfor så har jeg invitert pelsdyralslaget til møte, fordi at vi må komme til bunns i om dette her noe som utbredt i næringen, eller om det noen få som står for det. Da mener du, vi så i filmen at den for eksempel sa vi gjør det på papiret, men ikke i praksis, når i forhold til hva krav mattilsynet stiller. Ja, og det helt uakseptabelt, for dyrevelferdsloven, den der for å følges, og den har vi fordi vi skal ta godt vare på dyra. Og det andre at jeg også vil følge opp mattilsynet og ha møte med deg for å få mer informasjon om hvordan de ser dette her fra et tilsynsperspektiv. Så for min del det i hvert fall viktig å gripe fatt i dette her, rett og slett fordi at jeg mener at når vi ser det som vi må kunne kalle det dyrmishandling, enkelt av de scenene som vi ser der, og det kan oss rett og slett ikke leve med. Men i hvilken grad vil du legge vekt på at fagmiljøene, som det ble vist til her, altså veterinærene, Veterinærinstitutt og forskerne, rett og slett erklærer at det uforenelig med dyrevelferd å sette aktive rovdyr inn i så små bur? Det med andre ord inget poeng i å ta den diskusjonen som Vormdal inviterer til, altså pynte litt på det, gjøre det litt finere, fordi at dette to uforenelige størrelser. I hvilken grad vil du som ansvarlig politiker legge vekt på disse rådene som fagmiljøene gir? Ja, jeg mener at hvis ikke jeg hadde følt opp det som kom opp i den filmen, så hadde jeg altså ikke gjort jobben min. Så det kommer til å gjøre. Det andre jeg vil si at vi nå på mandag får en rapport fra et utvalg som har jobbet i over et år, som både har sett på de faglige argumentene som ligger i denne debatten, de har sett på forholdene i Norge, de har sett på forholdene internasjonalt, og jeg mener at det vil være et godt utgangspunkt som faktabasert til å ta denne diskusjonen videre. Så vil den rapporten bli sendt ut på høring, så alle som har en mening om dette her kan komme med sine innspill, før vi da konkluderer. Og vi har jo også i forbindelse med budsjettbehandlinga fått inn at regjeringen skal vurdere en avvikling av denne næringen og komme tilbake til Stortinget med det. Men jeg synes at dette utvalget som nå har jobbet skal få lov til å legge frem denne rapporten, og så skal vi ta en faktabasert diskusjon om næringen. Vormdal, hva det som overbeviser deg om å forsvare denne næringen når veterinære fagfolk så klare? Det kan jeg svare veldig kort og greit på, nemlig de veterinærene som jobber med dette husdyrholdet, de har jo en annen holdning faktisk, og det kan man riste på hodet så mye man vil til Anne Holt, men det faktisk tilfellet. Og så det en ting til jeg skulle ønske at vi gjorde når vi nå skal snakke om å ta beslutninger på grunnlag av fakta og ikke bare på følelser, og det jo faktisk også at en del politikere og beslutningstagere nødt til å komme seg ut på en del av disse gårdene og selv se hva dette handler om. Fordi hvis man skal kunne gjøre en god og skikkelig og grundig vurdering, så synes jeg de faktisk skylder Arne Spydvold og hans kolleger å komme og ta en titt. For det har vi invitert til mange ganger. Noen gjør det, og så det noen vi aldri får se ute på gårdene. Rotvatn, har du vært ute på gård og sett hva det handler om? Jeg vet ikke hvor på en pelsgård, selv om jeg kommer fra et fylke der det ganske mange pelsdyregårder. Jeg snakker mye med pelsdyrbønder. Jeg må si for Venstre sin del, så handler ikke dette om noen får mistillit til Arne eller til andre pelsdyrbønder. Jeg vet at veldig mange, for ikke så de fleste, ønsker dyra sine vel.
det det handler om at det en her driver med ikke på en måte kan bøtes på av holdning eller regler. Det som anholdt seg to uforenlige størrelser, for det er den typen dyr som ikke egner seg til denne typen hold. Og så vil jeg også si at det som nå har skjedd i Stortinget er jo også viktig. For første gang så har Stortinget gitt beskjed til regjering om at den ønsker å vurdere en avvikling av næringen. Nå er det vel bare Senterpartiet igjen på Stortinget som ikke får hverken et forbud eller en vurdering av det. Og det tror jeg er viktig, fordi dette er mange opptekne av med veldig god grunn. Landet rundt oss går vekk ifra å drive med pelsdyr oppdrett. Det er det også en veldig god grunn til. Og når vi som samfunn skal vurdere dyrehold, som vi vurderer det utenfor både hensikten med det, da er det klart at matproduksjon er noe annet enn å produsere luksusmote, og som vi også vurderer dyra det her er snakk om. Dette er ikke tamme dyr som har vært med mennesker i tusenvis år. Dette er ville dyr, så vi er helt klare tenkt på at de ikke på noen måte trives de småbura de er. Og det skjønner jeg Anne Holt, på mandag kan hun få råd om at det er mulig å drive videre, og det er mulig å drive det på en bærekraftig måte, det begrepet som blir brukt. Hvis hun får det rådet og følger det. Nei, jeg er veldig spent. Jeg synes det høres ut som om Listhaug har en veldig god innstilling til dette. Hun sier jo at hun vil lytte til faglige råd, og jeg stoler på at de faglige rådene går i riktig retning. Så vidt jeg har forstått, så har vel FRP tatt det standpunktet i partiprogrammet at de ønsker å kutte ut statsstøtten til, disse, til denne virksomheten. Og gjør man det, mange grunner til at FRP vil kutte statsstøtten. Så blir man jo kvitt pelsdyrnæringen uansett, så jeg må si at jeg har voksende tillit til at Listhaug tar seg av dette. Jeg må bare helt til slutt få bare lov å si, jeg tror at denne debatten blir i hvert fall noe vanskeligere av nettopp den form for type marginalisering som det du bedrev i sted ved å konfrontere enkelte av paneldeltakerne med at de ikke vil ha noen husdyrhold, at de er veganer og vegetarianere. Jeg tror problemet er for dere som ønsker å beholde denne svært marginale næringen. Det er nesten ikke penger i den, og det er nesten ikke sysselsetting i den. Nei, det er jo i, sammen, så, i den store sammenhengen, så er det ikke det. Så er det at når 70% av befolkningen der er de som andre som står her, er motstandere av næringen. Vi spiser kjøtt. Vi spiser fisk. Jeg kom til og med hit i pels i dag, men den er laget av et dyr som lever som det naturen har ment at den skal leve som, nemlig sau. Vi er ikke fanatikere, noen av oss, og derfor må du ikke prøve å marginalisere det. Det tyder på at du innser selv at dere faktisk har en ganske svag. Og nå vil jeg stille deg det samme spørsmålet, Guri Vondal, men det blir med omvendt konklusjon. Hva skjer dersom landbruksministeren får råd om å legge næringen ned og avvikle den? Hva er konsekvensen? Ja, konsekvensen er selvfølgelig at veldig mange, hvis så skjer, mister levebrødet sitt. Det er jo ikke til å komme fra. Og så kommer den omsetningen som vi har, tross alt, på 500 millioner kroner type i fjor, til å falle bort. Og det er nå tross alt omlag 300 millioner blanke kroner inn i kasseapparatet i Norge. Så jeg skal ikke si at det er, jeg skal ikke si at det er den største summen, men det er noe av betydning for dem som lever av det. Og det kan man jo heller ikke se bort ifra i denne sammenhengen. Da. Det er faktisk noen som lever av dette og har levebrødet sitt. Og Listhaug, da er det likevel fristende å spørre, starter du mandagen med helt åpent sinn, eller har du en idé om hvor du står i denne debatten? Ja, jeg synes det er riktig nå å la utvalget få legge fram sin rapport, og så skal vi bruke tid på den rapporten og gjennomgå den, sende den ut på høring, og så skal vi konkludere når vi har kommet frem til et... Og da må jeg si tusen takk til det som var med. Det var mange her i kveld, og det var pratsjuk. Ja, ikke alle fikk slippe like mye, men tusen takk for at det kom. Guri Vondal blir stående. Vi skal diskutere denne filmen som var utgangspunktet for at debatten har tatt litt av denne veka. I tillegg til skjulte opptak, så fikk vi i Brennpunkt på tirsdag også se aktivister som tok seg inn på gårder og filmet pelsdyr i mørket. Her er det en som mangler øye. Her er det en død mink, tror jeg. Ekstra kontroll, ja. Jeg tror kanskje det er litt mer en ekstra kontroll når en mink mangler... Han mangler jo hele hodet. ...panne og ører og alt som er tilhører et hode. Ja, dette var bildet fra en helt annen gare enn dykker Monica Friheim og Odd Einar Friheim. Men også det var vært med i filmen. Vart filmet uten å vite det.
Og på tirsdag var det om lag 30 sekunder som tilhørte fra dykker gard eller område i Trøndelag. Hvordan var det, Monica Friem, å bli lurt? Å bli lurt? Det ga meg en utrolig stor avmaktsfølelse den dagen vi fikk høre at vi har hatt en Nervik på besøk til oss. Og har ringt og så sa det at jeg har vært uærlig med dere. Å beskrive den følelsen, det er egentlig umulig. For jeg aldri har hatt det som følelse før. Kan forklare det. Ikke panikk. Men avmakt. For vi ble så usikre. Usikre på hva som kom til å skje videre. Vi visste at her, vi fikk jo overvitt at han var psykolog, ikke sant? Og fikk begynt å tenke litt rundt det. Hva kan en psykolog ha forberedt seg på før han kommer til oss? Han hadde jo helt sikkert en agenda. En psykolog kan jo så prate med folk, manipulere kanskje. Han visste hvordan han kunne få fram ting av oss. Også, vi visste jo heller ikke hva de som skulle produsere denne filmen, hvordan de skulle klippe og lim. Og det gikk tanker gjennom oss. Hva har vi sagt og vist? Selv om vi vet at når vi har besøk, har vi... Vi viser frem det vi har, og er ærlige. Skal bare si det at det ønsket ikke å møte Nervik her i studio. Han var tidligere i sendingen, men Odd Einar Friem, det kom jo ikke frem at det drev på en veldig kritikkverdig måte. Det kom ikke frem i det hele tatt at vi drev på noen kritikkverdig måte. Så hva er du da redd for, på en måte? Redd? Jeg er ikke redd. Når de sender inn en psykolog til oss, som har forberedt seg, han har ett mål. Og det at vi skal bli vist på TV-en, den ærekrenkelsen vi blir utsatt for. Hva det gjør med en person, og det skulle en psykolog vått også. Og det verste som har skjedd oppi alt det der, det er at NRK har tatt på seg å sende. Hvis de har tenkt på hva de har utsatt oss for, ungene våre og familien våre, og det vi har sett i dag, når folk ikke er så stille opp her. Og de har sagt at de har tatt og kikket på rundt det der, og at de skal få til, og har tenkt på sikkerheten og også det. Og jeg mener de har ikke tenkt på det hele tatt. De skjønner ikke i det hele tatt hva de har sett i gang. Vi vet ikke hvordan folk vi har med å gjøre rundt oss. Når vi ser hva som har skjedd i dag. Lars Kristiansen, redaktør i NRK. Og vi sier deg til Bjørn Tveit. Du er produsent i Piraya Film, og vi skal bare forklare for seeren at det er et produksjonsselskap som har laget filmen, og så er det NRK som har valgt å sende den. Og det fungerer da sånn at da er det NRK som har det øverste ansvaret og tar det for å ha sendt denne filmen. Og hvordan kunne de sende en slik film? Nei, jeg synes jo debatten i dag er et slags illustrasjon på hvorfor det var viktig å sende den, men jeg må få si at jeg har ikke tenkt å krangle på noe av den opplevelsen som formidles her nå. Det har vært definitivt den vanskeligste delen av vår publiseringsbeslutning, som vi har brukt en lang høst på. At bøndene har blitt lurt, trill rundt, uforskyldt, og den... Vi har nok spesielt tenkt mye på den avmaktsfølelsen det skaper. Nå er det jo ikke første gang at skjult kamera brukes i norsk journalistikk. Det brukes til stadighet, eller i hvert fall iblant. Og da skal det være oppfylt visse kriterier, men det betyr ikke at vi ikke har en viss erfaring for hvordan det rammer de som utsettes for det. Og forklar hva kriteriet NRK legger til grunn for å kunne bruke skjult kamera, og i tillegg her en som oppgir seg for å være en annen enn meg. Ja, det er jo slik at da må den informasjonen som kommer frem være av vesentlig betydning, og det kan ikke være noen annen måte å få frem den informasjonen på. Det er de klare kriteriene som finnes. Så det er en refleksjon fra vår side, at gjennom de 10 siste årene så er
så godt som all informasjon om mislighold i denne bransjen har kommet fram ved utradisjonelle metoder. Altså, det har ikke kommet fram med åpen gård-arrangementene, det har ikke kommet fram hos bransjen selv. Disse, det vi har sett av misforhold, for bransjen har langt på vei vært flink til å prøve å åpne seg opp, men det vi har sett av misforhold, det har konsekvent ikke kommet fram gjennom avtalte intervjuer. Så at det er nødvendig for å få fram informasjonen, det mener jeg er ganske åpenbart. Og da mener jo jeg at NRK tar svært feil, fordi dette har man jo faktisk klart i nabolandet vårt Sverige på en meget god måte. Der lagde SVT en dokumentar hvor de kom med kamera og journalist inn i pelsdyrgårder og var der i 14 måneder og laget en dokumentar. Og det var jo ikke bare blomster som kom ut av de dialogene heller, det skal være sikkert. Men det som er viktig å få sagt her er jo at da visste folk hva de forholdt seg til, og jeg må jo si at jeg tror vel ikke det finnes noen av oss, det være seg i NRK, eller i Piraya, eller på gården til Monica og Odd Einar, eller på kontoret der hvor jeg jobber, hvor ikke vi går og snakker sammen om ting som fra tid til annen, hvis det hadde blitt filmet, hadde hørtes ganske uheldig ut. Men det er vel visse ting som kommer frem i filmen som... Ikke bare løsprat. Det er helt klart. Vi ser bilder av dyr som åpenbart ikke har det sånn som de skal ha det. Det har ikke nødvendigvis noe med disse gårdene til de som er eksponert i filmen å gjøre, eller som er sladda. Men, og det gjør vi. Men vi ser også en ting til, og det er jo noen av de holdningene man snakker om, som også framstår som svært uheldige. Og da skal vi vite en ting til. Ja da, NRK snakker om at bøndene har blitt lurt. Og det er det ikke så mange som lurer på, for å si det sånn. Men så er det jo spørsmålet, og det har jeg jo lyst til å stille til deg, fordi blir NRK også lurt? Her har Frank Nervik gått ut og inn, og han har mange, mange timer med film, blir vi fortalt. 150 timer film, cirka. Det er noe så sin sak. Men Frank Nervik hadde jo også av- og på-knappen på den filmingen han gjorde, slik at det er riktig at NRK har sagt til oss at ja, da, vi har sett ting både før og etter de ulike klippene, så ting er ikke tatt ut av kontekst. Men han har også hatt mulighet til å slå ting av og på, så ting kan absolutt være tatt ut av kontekst. Full kontroll på materialet, Kristiansen. Ja, det er riktig at Frank Nervik har kontroll på av- og på-knappen som enhver som er ute og filmer. Men det er også riktig at vi har brukt en lang høst på å gå igjennom om de strekkene vi ser er hentet fra virkeligheten, altså om det er sant det vi ser. Og så langt vi har klart å ettergå det, så er det sant. Vi har også ettergått dokumentasjon for alt som påstås i filmen. Og så langt vi kan se, så er filmen slik den ser ut nå, et sant og reelt bilde. Og så forventer ikke jeg at vi er enige om det, fordi det er veldig viktig for meg å si. Vi har ikke påstått at denne filmen er representativ for bransjen. Jeg håper ikke den er det, skal jeg være ærlig. Men det er samtidig sånn at det har aldri vært vist eller framstilt et så bredt bilde fra denne bransjen. Og det er det som gjør at vi føler at dette har vesentlig verdi for samfunnsdebatten, som vi ser i dag er ganske høy. Bjarte Tveit, har det lurt NRK og seerne? Nei, vi har ikke lurt noen som helst. Piraya Film er et dokumentarfilmselskap. Vi gikk inn i dette med interesse for bransjen. Vi gikk inn i dette med interesse for aktivistene. Og var interessert i å se hvordan de opererte. Aktivister lager filmen? Hva sa du? Det var jo aktivister aktivister har ikke laget filmen. Det er en del av propagandamaskineriet. Det stemmer ikke. Det stemmer ikke de tingene. Det er ikke sånn at noen har sendt inn Frank Nervik. Eller, men la meg bare omformulere. Det er folk som er sterkt imot pelsdyr som har laget filmen. Nei, det er ikke folk som er sterkt imot pelsdyrhold som har laget filmen. Jeg, som er en dokumentarfilmskaper, ble kjent med en veldig flink regissør for 2,5 år siden. Som heter Olav Vågen. Og han er filmregissøren vår. Ja, det vet jeg, men hva er han i tillegg til å være filmregissør? Han er masse forskjellige ting. Hvilke andre filmer har han laget? Han har også vært på besøk hos på farmer, mange farmer. Mm-hmm. Så han har et sosialt engasjement. Ja, besøk og inspeksjoner, som de kaller det. De kaller det inspeksjoner, men det er jo et innbrudd. Men poeng her, jeg sier hva du vil med. Hva sa du? Vi anser det som et innbrudd, man tar seg inn gjennom låste dører.
men ok, nå begynner vi å bli litt uenige her da. Fordi at du anklager også min, en av våre ansatte, for brudd på straffeloven. Men du, kanskje vi bare venter litt med den, for jeg vil ha først svar. Det mener jeg rent injurierende og ganske problematisk. Vi skal ta den, men Tveit, de som... altså, Frank Nervik sa det selv i starten av sendingen. Han ønsker pelsdyrnæringen avviklet. Ja. Vi ser folk som er med i filmen, som er med på å hente inn materiale til filmen, som ønsker det samme. Mm. Så filmen er subjektiv. Filmen er subjektiv, ja, selvfølgelig. Altså, når man lager, i denne filmen har vi laget om Frank Nervik. Dette er en film om Frank Nervik. Det er ikke en film av Frank Nervik. Og Frank Nervik, han er et menneske som bryr seg om dyr, som har sine etiske vurderinger, som sier at han, som forteller her oppe hva er sin motivasjon for å gjøre dette. Og vi lager en film om han. Og vi lager en film om han, og vi lager en film om den reisen han gjør. Og for meg som filmskaper så er det sånn at det er et stort misforhold mellom det som blir sagt, og det som jeg opplever gjennom de to årene jeg har vært med å lage denne filmen, og det som jeg ser. Og det misforholdet er interessant. Og når vi går inn og ser på og lager denne filmen som Piraya-film, som er filmskapere, så lager vi en film som vi mener er 100% representativ. Og det som jeg synes er veldig problematisk, det er at noen på utsiden, som har selvfølgelig sin interesse og sin jobb, det har jeg fullstendig respekt for, at de da skal stå etterpå og fortelle at vi som filmskapere er noe annet. Men da, Bjarte Tveit, hvis vi blar opp 5,5 millioner som dere jo har brukt på å lage denne filmen og fått penger fra Norsk Filminstitutt og finansiert det på forskjellige måter. Hvis vi hadde bladd opp de samme pengene og bedt deg og folk av dine om å lage Pels 2. Men det er ingen som har bedt meg om å lage noen ting, Juri. Det er der du tar feil, fordi vi er et dokumentarfilmselskap. Vi lager film om de tingene. Ja, men hadde du vært villig til å dokumentere den siden? Hvor man går rundt og er åpen? Vil du ha et oppdrags... film du vil lage, så går du til et oppdragsfilm eller reklamefilmselskap. Det så vi i sted. Få lov. Vi får late diskusjonen om hvorvidt denne filmen er en dokumentar, eller som jeg også har hørt, et begrep som brukt, kronikkdokumentar, der den altså har et subjektivt innfallsvinkel. Men når det hører på hvordan de argumenterer for hvordan de har tenkt rundt denne filmen. Ja, det... I går ble jeg intervjuet til Adressa, og det ble den tøyt også. Og aldri om det var før i dag, jeg kommer ikke på det, det virker så mye journalist da. Og da fikk jeg to bilder som var sendt ifra Tveit, som jeg fikk se om jeg skulle kommentere. Bilder fra vår farm. Og det var ikke fra vår farm i det hele tatt. Jeg har ikke sendt noen bilder fra din farm. Det fikk jeg beskjed om ifra journalisten. Ja, det var journalisten gjort feil. Andre ting, hva i hver versenplakaten kan du gå for som gjorde til at du kunne sende film ifra heimen vår? Ja, det er et godt spørsmål din, for det er... Du finner ingenting, det vet jeg. La han svare. Jeg mener det er et helt fortjenestefullt spørsmål, for det er jo nettopp det beslutningen har vært. I den ene handa så ligger det vi oppfatter som verdifull samfunnsinformasjon om en relativt omdiskutert næring, som samfunnet er i ferd med å ta en stilling til i tillegg. I den andre handa så ligger at her er det bønder som er utsatt for skjult kamera, lureri fra en fyr som sa han skulle gjøre noe annet enn det han faktisk skulle gjøre, og hvor det åpenbart oppstår en avmaktsfølelse og en usikkerhet i etterkant. Dette er en vanskelig avveining. Så var det slik at vi fant at den samfunnsverdien av den informasjonen som kommer fram er stor. I den andre handa så forsøkte vi, så godt det lot seg gjøre, å skjerme de bøndene som var eksponert. Det betyr at det er derfor vi har sladda de bøndene som er der. De bøndene som har stått frem nå har gjort det av egen vilje, ikke fordi vi har ønsket det. Vi har ikke ønsket noe fokus på de bøndene. Vi har ønsket fokus på bransjen og den informasjonen som kommer frem om hverdagslivet, slik vi ser det. Nå er vi så utsatt for det at vi følte vi måtte stille opp. Og vi føler oss så uttenkt. Her er en uttalelse som vi kom med, som jeg refererte til flere ganger. Og det at fôring er godt nok med tilsyn, ja, det er det. Bare stopp der. Det har blitt oppfattet som er at du sier at en kunne fôre samtidig som en drev tilsyn. Og det er egentlig etter lov at så skal en fôre i en runde og tilsyn i en runde. Det har vært skjenket inn en psykolog som har forberedt seg på å få til med et svar. Vi spekulerte på om Herman var ganske tungnem, i og med at han fôr og stilte de samme spørsmålene hele tiden. Og så sier jeg til slutt at fôring er godt nok med tilsyn. Når jeg fôrer mink, ja, da får jeg fjerde inn til minken. Jeg går rundt og fordeler fôr. Når jeg har fordelt fôr, så
og gått over med handskje og kikket over all minken, så går vi som regel og tar oss en kaffekopp. Så går vi ut, fordeler helm, kikker på dyrene. Og mye godt så går vi oss en runde til og kikker på dyrene, på kortene, ser hva TVX og alt oppe. Det siste vi gjør før i ferien, da setter vi oss på fôrtraktoren og fordeler ut nytt fôr. Men det som er problemet med det tida, det at jeg har sett gjennom opptakene. Og det som er i filmen, er akkurat det som kommer frem. Ja, og filmen ble vist til deg i september allerede. Du fikk lov til å sjekke fakta. Hvis det var noe som ikke stemte, så hadde du hatt god tid. Ja, men det vil jeg vel ikke være med å krydde det lapskausen der. Nei, det som var poenget her, var at det som fremgår i filmen, det er sant. Det som fremgår i filmen, det er sant. Det, i adressa i går, eller ferdigdagen, da sa du at Frank Nervik, han slo på kameraet når han gikk ut til bilen, og han slo det av når han gikk ut i bilen igjen. Ja, det vil si at vi har hele besøket fra han kommer til ja, han går. Ja, og så var han hatt oss en hel dag, og så sier han... Han har ikke hatt oss en hel dag, det stemmer ikke. Det var han. Nei, det stemmer ikke. Her er mye detaljer. Monika Nerheim, det er jo en film... som mange av, altså, beskriver en bransje som har noen utfordringer. Det kommer frem noen holdninger. Det gjelder ikke dere utifra sånn som filmen, det vi får se av deres drift i filmen. Men kan det være noe å hente i å ha fått frem disse holdningene? Det kommer frem en del holdninger som vi reagerer på også. Men jeg reagerer også på metoden som er brukt her. Vi vet ingenting hva han Frank Nervik har gjort. Hvis han har skrudd til knappen sin, ikke sant? Filminga? Ja, jeg kan tenke meg at han har manipulert, han har stresset. Kan vi stole på at dette her er sant? Han har brukt en metode, en uærlig metode. Kan vi stole på at det han leverer og prøver å formidle videre er sant? Jeg reagerer på de holdningene som vises altså, i filmen, men nei. Jeg reagerer på de holdningene som vises i filmen. De er ikke gode hele tiden. Men jeg vet at i næringen min så er det så mye stolthet. Jeg er stolt over å være minkbonde. Det var jeg dagen før filmen Pels ble sendt også. Og det var jeg den dagen han Frank Nervik var på besøk til meg. Jeg var kjempestolt. Det formidlet jeg til henne. Og jeg formidlet all den kunnskapen jeg har om minkhold. For jeg har mye kunnskap om minkhold. Det som kan gjøre at vi har god velferd i norsk pelsdyrnæring, og som kan gjøre at vi kan selge pels av beste kvalitet, og som gjør at vi kan tjene penger på pels. Og jeg må bare spørre deg, det som vi forlot litt i startveit, for nå kommer det med skuldinger mot pelsdyrlandslaget, og krever et dementi fra... henne, utifra ting som har blitt sagt i det siste. Mm. Kort, hva er det grunnen av det med? Nei, altså vi er et dokumentarfilmselskap som har laget en rekke store dokumentarfilmer. Men hva er det hun har sagt som det ikke liker? Og vi står og faller med vår integritet. Og når det kommer falske anklager mot som gjelder vår integritet, og det gjelder for eksempel anklager om manipulasjon, anklager om at ansatte hos oss har gjort kriminalitet som ikke stemmer over det hele tatt, det er en påstand at denne filmen er laget av aktivister. Der er skriftlige og ubegrunnete påstander om at Piraya-film er et uetterrettelig selskap. Mm. Der anklager om at vi angir falske fremstillinger. Alt dette er selvfølgelig, vi kan dokumentere hvert bilde i denne filmen, at dette er... Og nå får jeg litt dårlig smittet til Fredrik Vornblad, men jeg må gi deg litt kort svar. Det skjønner jeg. For vi dette... går mot slutten her, men hvordan svarer du han? Det jeg svarer til han er at igjen så tas ting ut av sin sammenheng. Jeg har forstått at det er slik man velger å gjøre det, når man både lager film og når man argumenterer. Og så tror jeg ikke det siste ordet i den beskyldningstiraden der er sagt. Og det er det nok ikke i noe som helst av denne debatten. Men vi må si takk for følge i kveld. Takk til det som så på hjemme, og takk til det som var her i studio. Og så er det sånn at debatten nå tek juleferie, men er tilbake med friskt mot fra 8. januar neste år. Takk for i kveld.